Hei, det her en liten forklaring på hvordan du skal bruke «det er» på fransk. Det er to uttrykk for ett uttrykk som vi har på norsk, og det kan være litt vanskelig. Det er «se» eller «ilia». Y-en uttales også som en «i». «Ilia». «Se» bruker du når du har snakket om noen ting, og så vil du vil si «ah, c'est intéressant», og da vet alle sammen hva det er du refererer til, så det peker tilbake på noen ting. Og i den sangen vi hadde i går, så snakket vi om «c'est tout moi», og da peker jo han sangeren tilbake på det han snakket om som var sine feil. Hvis jeg sier «c'est intéressant», så er det jo klart at vi må vite hva det er som har foregått før. Så «se» bruker du når du peker tilbake. «Ilia» bruker du når du peker fremover. Når du starter på nytt med et tema som du vil begynne å snakke om. For eksempel så kan du si «Il y a une nouvelle fille en classe aujourd'hui». Og da er det starten på en introduksjon. Så vil du fortsette å si noen ting videre. Eller du kan sitte og jobbe på dataen, og så plutselig så mister du internettforbindelsen, og så sier du «Det er et problem med internett, det kommer ikke inn». Og da vil du bruke «Il y a un problème avec l'internet». «Cherupa med connecté», for eksempel. Så «det er» har også to uttrykk, et som peker frem og et som peker tilbake. Vi skal jobbe med det her i klassen etter hvert, men du kan gå tilbake og høre på den videoen her når du synes du trenger repetisjon. Lykke til da! Så håper vi at det her sitter etter deg kort tid.